Da skal jeg ha en tasting candy. Jeg fant så mye spennende nå, så da hadde jeg lyst til å lage en til. Så vil jeg bare informere i morgen, så kommer det komme en litt spennende video. Da skal jeg smake på forskjellige babysnacks og sånn. Så mat og sånt. Ja. Så det blir spennende. Så da får jeg bare starte med denne. Jeg har prøvd den her før, men det var en blåbær. Her er sånn sjokolade. Det blir godt. Det er godt da. Den var veldig god. Samboeren min sa at den her var litt tørr, men jeg synes den var veldig god. Den får en 5'er. Så da skal jeg prøve denne her. Jeg har kjøpt dette her på supermarked, så har vi forskjellig polsk godteri, så da synes jeg det var spennende. Spent på dette her. Det er godt. Jeg synes det er tydelig, siden jeg forstår ikke det står. Litt liten smak på dette da. Men det er godt, så da skal jeg prøve en slags polsk slikkepinne. Sånn som hane. Det var god den. Det var en 3'er. Så skal jeg prøve filuki. Så på Skittles. Men det er litt smartis. De får en 5'er. Krovka. Jeg tror det er en sjokolade. Jeg aner ikke hva dette er. Sånn. Så er det karamell inne. Det er sånn mørke sjokolade. Det er sånn mørk, sånn som kaffe. Vær så god. Så skal jeg prøve noe norsk. Spagetti bubis. Samboeren min har prøvd den her tidligere, så derfor har den åpnet.
blå spagetti formet tyggis. Det var ikke så mye smak i, men de var greie, de. Så er det vaffelkiks. Den har jeg kjøpt på kjøkkenettet med TGR, tror jeg det. Ikke såpass veldig mye. De var helt klart de beste. De skal jeg kose meg med i dag. Så da må jeg nesten si takk for i dag. Eller takk for kveld. Nå skal jeg også lage hjemmelaget pizza. Så det blir kjempegodt. Så får jeg håpe dere gleder dere til neste video som kommer i morgen. Da skal jeg, som jeg sa i begynnelsen, skal jeg smake forskjellige babysnacks. Jeg vet ikke om jeg ber meg eller går meg, men det blir sikkert bra det. Så snakkes vi. Ha det bra!